Vi er tilbake også. Endelig. Så er vi her tilbake i godstolen. Foran monitoren, VM har begynt. The Road to Glory, som er dagens... Dagens! Woo! Allerede fått en hero. Den skal vi sende inn neste SPC, fordi jeg har den garantert hero max 89, og vi får den ny Black Friday. Så det blir sending. Noe å se frem til, altså. Så vi startet allerede for noen dager siden. Jeg åpnet en pakke, fikk en post, 88 rate, kommer fint med videre. Så blir ikke en pakkeåpning uten Jan Sommer. Selvfølgelig. Ja, deretter andre gode pakker. Derfor greie pakker. Fikk jo en walkout Pareo. To tradable 50k. Dembélé i første. Som egentlig er sånn... Nei. Ikke bra, så når det er to måneder inn i spillet. Andre pakke så får vi mer fodder. Det er helt sjukt men faktisk. Fodder er jo helt krise. Yes, jeg venter fortsatt på å pakke noe helt sjukt i år. Jeg har fått Lewandowski i år. Det var helt i starten av FIFA. Ellers har jeg ikke pakket noe mer egentlig. Det skulle gjøre noe mer i dag, ass. Ok, nå snakker vi virkelig her. Jeg har grindet. Og jeg grindet ganske hardt. Jeg har vel 21 tokens nå. Mangler 4 på en uke 2, og så kommer det sikkert helt nye snart også. Men det her, ass, du kjenner at det er... Jeg vurderer å gjøre Team of Week også, men vi får se. Startet på med den her. Så mye du sender en aldri så liten 25k-pakke. Send rett inn, altså. Vi gjør det. Og så, hero-pakka. Jeg mangler en 88-rate. Jeg har Donnarumma, men han er tradable. Compost, 60k. Alle 88-rate-spillere, altså de koster 60k. Eight Binners, rett inn. Se på noen av priserne. Mbappe under millen. Ronaldo, 124. Haaland er lengte. Nei, nå fodder han. Og Vinny, han er jo 60k nå. Fordi det her, yay, de koster 60k. Jeg tror vi må inn på Twitter. Oh, de her pakkene, de får vi. Så ja, det blir fodder. Ja, de pakkene jeg har i butikken nå. Vi prøver å pakke noe til 8-rate spiller. Vi kan selge Donnarumma 50k rett inn, hvis ikke så må jeg bruke den. Så 18 pakker, pluss player pick, så det er litt forskjellig. Men jeg har også noe ekstra som jeg kan gjøre. Og det er 50k, og det er 100k. Come on! Nei, ja. 83, vi får 84. Så jeg pakker den. Vi starter med 25k. Nei, det er bare board. Eller kanskje. Nei. Det er faktisk walkout. Det er 86-rate da. Noe som er sånn helt greit. Men jeg må 88. Men de tabbene i VM da. 225k. All rare. Please, I walk out. Walk out. Walk out. Nei, det er ikke board engang. Ah, dansk. Hva i helvete for en balle det er. Ok, en 25k. Come on, come on, come on. Walk out. Nei, så er det ikke board igjen. Tysk stopper. Film egentlig. Nei. Kødder. Facecam-røy. Nå er vi back. Nå er vi back. Eit! 12 pakker igjen. Vi har rent hei. De her pakkene er jo en tirsdag, 20 ganger i uka da. Det var ingenting liksom. Det er walkout. Zoom. Mola. Nei, det er en tirsdag. Walkout! Messi! Dybala. Zoe! Bale! Så hvorfor ikke gjøre de brukelige? Med at du kan sende inn. Så vi har kanskje fått litt fodder. I stedet for å betale 60k for en spiller du skal sende inn og få en kompost i pakka di. Walkout. Messi? Gressklippepakke. Denmark. Tynn horisontal. Rute der. Ok, siste pakka. Jeg må ha en 88-rated spiller. Jeg er i den 45k-pakke. Hvis jeg ikke får en 88-rated spiller her, da blir det en del 100k-pakke, altså. Ok, jeg har finesseskudd. 50k er det. 100k fra 500 mål. Kan man få fra 500 assist? Det er sikkert det samme. Så har jeg sølvlag som vi kan gjøre. Det er tre kamper som vi mangler der. Så får jeg en 50k. Og ut av de fire pakkene der. Med veien! Den kan bli kortere nå, altså. Prima. Gullspillpakke. Nose. Nose Packers. Nei! 84. Nei. Ah, Joameni. Nei, ellers så kan jeg bare sende inn Donnarumma nå. Content, det pakker det, vet du. Må ha pakket for content. Eller skal jeg bare sende inn Donnarumma? Ok, vi må kalkulere. Kalkulere, er det jumbo? 100k, 100k. Det er 50k. Det er lag, det er 50k og 25k. Jeg tror jeg sender inn Donnarumma i. Vi sender inn Donnarumma, ass. Kanskje. Jeg har 21 tokens, tror jeg. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gå for enda. Oh, det er fuck det jeg ikke vet, vet du. For her har vi swaps. Tanken er paddy da, 40 tokens. Men EA har ikke vært helt klare på hvor mange tokens vi får da. Om det er 50 eller 60. Hvis de hadde visst om det hadde vært 50 eller 60, så kunne jeg ha valgt den her. Og da hadde det garantert vært en 88-rundes spiller. Så tre pakker. Men hvis det bare er 50, så kan jeg ta den her. Men faen, EA, kommuniser. Men jeg vil ha paddy ganske tidlig, vet du. Eller vil jeg ha paddy? Vil jeg ha paddy, egentlig? Nei, jeg vil ha paddy. Alternativ, 35 tokens for World Cup Icon. 25 tokens. Og det er et spillevalg også. 1 av 4. Og det er 25. Hvis det er 50, da, så er det 25 til. Og da kan jeg gjøre
Den. Er det 50 eller 60? Jeg vet ikke. Det er et lite dilemma det, ass. Rett inn og nikke på den. Vi har rett og slett en Donnarumma. Vi har ikke noe annet, vet du. Jeg gidder ikke å bytte inn Levan enda. Selv om Levan begynner å synge på det siste verset her. Med tanke på at han ikke er så rask. Men han er helt vill i boksen, han skårer på alt. Det er statsa hans. Det er farta, men ok. Vi sender en Donna. Kan selge noen for 50. Nei, vi bare gjør det. Det er gjort. Nei, det er ikke. Ok. Ok. Oi, hva skal vi gjøre da? Skal vi ta en liten roulette, eller? Eller blir det helt normal måte? Kan vi ta stat reveal? Ah, fy faen. Fy faen, vi fikk jo den her rett i kartongen, jo. Na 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 na. Cristiano Ronaldo and Lionel Messi. Jeg er så spent, jeg. Nå er bare en ting å gjøre. Oh, fy faen, jeg har trykket. Jeg kan ikke se hvem det er, da. Ok. Jeg trykker bare tre. Vi tar etter stats altså. Hvem er vi oppe på? Ja. Kjol, Smolarek, All Over Rain, Donovan, Cole, Max 89. Man går med R1 til stats her. Nei. Helvete. Nei. Du kødde faen med livet mitt. Kompost! Nei! EA, jeg har nettopp sendt inn kompost igjen. Jeg sendte nettopp inn kompost, og så bruker jeg hele klubben jeg har. Alt det fodderet. Så får jeg kompost igjen. Til Kampus. Nå er jeg. Håper dere er fornøyd. Vi har Team of the Week oppgradering. Så den brukte opp hele klubben min. Får igjen samme karen jeg allerede hadde. Neit, vi må nesten grinde litt. Vi skal ha de 200k-pakkene. En 50k. Kanskje en 50k til. Åh, vi må rate noen lag, ass. Jeg har ikke fått så mange inn. Hvis dere vil sende lag, så send dere på denne taggen. J. Ingebretsen. Klasse. Neit, gjør det på denne måten. Som The Dragon. Så vi har Ney. Vi har Nunes. Vi har Raheem. Et greit lag. Tenk sikkert at det er enda bedre akkurat nå. Vi har fått mer nytt. Men Chiesa ser ganske god ut med statsa. Han 3 weak eller? Er det 4-3-3? Men da spiller vel han på kant. Og Ney på cammen der. De Bruyne litt lite defending. Men ja, ikke mest i farta heller. Så kanskje tenk alternativ på KDB der. Men så er det selvfølgelig Linksa. At du må få nok der. City-spiller i Walker. Så ja nei. Heroes. Det er løsningen. Men hvis vi skal gi en rating, så vil jeg si at det er en 20 av 10, ass. Det er en 20 av 10. Et neste. Nei! Når du først sender på PlayStation, så kan du ikke sende webapp-lag. 1 av 10. Dette må være for en stund siden. 15.11. Hva er datoen? 24. Så en stund siden. Det var før lenger du spiller patcha. Så Haaland funker ikke like bra. Og ikke midtbanen her, da. Bernardo og KDB på engine. Gabriel i rekka bak der. Chem-stylen på Trent. Han kan jo ikke defende, men nå kan han i hvert fall ikke defende. Jesus. Mario Gomes. Anthony liker det. Men jeg tipper du har gjort en del endringer for forrige gang. Back then, fortsatt midt på treet. Så må si en 5 av 10. Oppgraderingen. Sånn det ser ut nå. Veldig offensivt. Vil erstatte Raheem der. Gabriel egentlig. Bernardo Silva, kanskje Haaland der. Og jeg har fått Trent. Ja, 5 av 10. Uff. Vi har et nytt lag. Lenger så funket det. Reece James var jo perfekt. De likte å sule. Er det mye du må bytte av nå i hvert fall? Men tilbake da. Kanskje en 6 eller 7 av 10. Nå ser jeg jo det mye lenger, da. Så nå så blir det jo en kanskje 5 av 10, da. Åh! Winnie. 2,4 mil der. Rett inn. Jason Park funker fint. Sala også god. Du har hatt litt packlog, faktisk. Maneo på benken. Nunes der, nå 86. Skarering på venstre og høyre bekk. Arnautovic, Maes Slattis og Gary Medel får inn en kar der. Kai har han en tradeball. Kanskje. Jeg har ikke sett statsa. Men det er vel helt middels. Da vinner Sala. Gode kanter. Jason Park. Må gi den her en 20 av 10, tenker jeg. Hvis du sender oppdatert lag, så har du sikkert allerede gjort noen erstatninger der. Neste Road to Glory-video. 100k, 50k pakka. Ny hero SPC, nye sjanser. Skal sende kompost rett inn igjen. Eit, vi snakkes. Adios.